Barne-TV 2. I dag så skal vi besøke mormora vår, men det blir en litt annerledes enn vanlig. Liksom, vi skal ikke gå inn i huset. Annet spesielt, på grunn av Erna sa at vi ikke kunne gå inn i altså gå til gamle, fordi de kunne bli fort syke kanskje. Så det er derfor vi skal stå utenfor. Mormor? Hei, mormor! Hallo! Nei, så artig å se dere, altså! Var det lenge siden jeg har sett dere? Ja. Ja. Hvordan har dere det? Vet dere, og mormor hadde besøk ut av Isbil. Og i dag så skal vi lage appelsinvafler. Fordi det er påske. Men da trenger vi egg da, vet du. Fordi at påskeskyllinga kan vi ikke ha noe av. Hæ? Jo, det kan vi. Spørs om at vi har noen egg her da. Vi har bare tre, vi trenger fem. Men jeg har en plan. Bli med meg. Her er vi. Vi er fremme med bondegården. Og nå skal vi få tak i noen egg. Og så begynner vi. Vi må gå i skjul. Se, de gjør det. De er oppe. Vi kan gå inn. Se, en høne. Og den har lagt ut egg. Bra, Maria! De her eggene, de er helt knekt. Bare kom og se alle sammen. Er ikke det godt gjort? Men det vi skal ha oppi, det er egg, kardemomme, appelsinjus i stedet for melk, raspa appelsinskall, men ikke ta med det gule. Og så trenger vi sukker og smør, og så mel. Og så trenger vi... Har glemt hva det er. Filmer! Se! Prøve, og så smake den
Men vi tar ikke sultetøy. Vi tar i stedet for Nugatti. Og så skal vi prøve. Det var verdens beste.